og lykke følge deg på alle hav. I denne dokumentarfilmen skal vi følge mannskapet ombord på Vestøren i de siste vekene i arbeidet med å klargjøre båten før den store jordomseilingen. Den skal etter planen starte i slutten av juni 94. Vestøren er 74 fot lang og bygd i Hardanger som en kombinert laste- og fiskebåt for svenske eiere. Båten ble senere i 1952 innkjøpt fra Sverige til Måløy av Øyvind Andal med flere og brukt som fiskebåt. I 1988 kjøpte Odd Rune Midtvik Vestøren for 60 000, med det formålet å ombygge den til et prektig seilskute som skulle brukes til jordomsegling. Noe de fleste tvilte at Odd Rune ville klare å gjennomføre. Denne filmen her vil gi oss svar på om Odd Rune og mannskapet hans virkelig klarte å gjennomføre dette restaureringsprosjektet av Vestøren slik at jordomseglingen kunne bli en realitet. Jon Sagevik, du kommer opprinnelig fra Dale i Sunnfjord, men er nå bosatt i Jølster. Hvordan kom du med i dette prosjektet? Jeg sluttet i en jobb inne i Førde i 1987. Og da reiste jeg på fiskeri her i Måløy med Atlantic Viking. Og så var jeg der et års tid, og da kom jeg i kontakt med Vidar Televik. Han eide en part i denne båten. Han var en av de fire opprinnelige som hadde kjøpt denne båten for de skulle restaurere den og sette den i stand. Og så reiste på jordomsegling. Men ettersom tiden gikk da, så ga han seg på den ideen. Og så selger han parten til meg i denne båten her. Og siden 1988 så har vi holdt på å sette den i stand. Du var med Vestøren på fiskeri i en årrekke, og hva er ditt inntrykk av Vestøren som sjøbåt? Ja, jeg var med i parteiger i ca. 20 år, så jeg vet noe litt å fortelle om det. Jeg var med både i storm og kanskje mye fint vær også, så jeg synes Vestøren var en enestående god sjøbåt. Det var veldig svær og slingre, og det var helst i gode veire. Og slingret mest. Og det kom seg til det at han var breide. 21,5 fot, hvis jeg ikke tar feil. Og djupet var han. 12 fot stakk han på det djupeste. Og da gjorde det at han slingret mye. Nå holder jeg på å lage nye rundholdt. Rundholdt er sånn som bommer og gafler. Vi var litt uheldige i helgen når vi skulle prøve seglet. Da ødela vi bommerne våre. Grunnen til at vi ødela dem, det var fordi at det var for dårlig skog. Det var for mye kvist og alt for hurtig vokset furu.
Samtidig så var de underdimensionerte og feil opplagret. Men vi skal nå, når vi nå monterer dette her igjen, så skal vi montere beslaget på en litt annen plass på bommene, så kreftene som virker på bommen virker på en litt gunstigere måte. Så det får vi håpe vi slipper noe mer ekstra arbeid nå. Seglføringen på denne er det vi kaller for den gaffelrigg, altså gaffelrigg av seglføring. Det er to master, og til sammen er det 410 rutemeter segl. Det er to store hovedsegl og to toppsegl. Så er det tre trekantsegl helt foran, og en stor skværfokke framfor stormaster. Dette er laget i kunststoff som heter Duradon. Fortell i grove trekk hva dere har gjort med Vestøen. Hva slags treverk som er skiftet, og slitedeler og andre ting som du kan nevne. Det første vi gjorde var å rive alt gammelt. Og da begynner vi i tur og orden å sette opp ny rekke. Den er laget ut av furu. Cirka halvparten av dekket har vi skiftet. Det er laget ut av furu også. Så har vi skiftet 120 meter med hudplank. Vi har bygd nytt dekkshus, det vil si vi har klett inn det gamle. Helt ny innredning har vi bygd. Alt dette er laget i furu. Det er en annen kjepp i eik, men stort sett så er det furu hele veien. Litt lerk har vi brukt. Riggen er jo ny. Den er i furu. Ny busse har vi bygd, nytt toalett, kartbestikk, seks nye lugarer, en mess og forpigg. Det er veldig grove trekk det vi har gjort med Vestøen. Det er uråd for meg å si nå nøyaktig hvor mange personer som har vært med på det prosjektet. Den som har organisert det hele, Odd Rune Midtvik, det er han som skal være skipper. Vi var en gang seks partshavere, nå er vi sju partshavere. Med bedre halvdel hos enkelte. Men i tillegg har vi fått utrolig mye dugnadshjelp, sånn at det er sikkert 100 stykker som har vært involvert og hjulpet oss. Jeg tror det er helt sikkert. Hva er din kommentar til denne jordomseilingen de skal ut på? Ja, hva skal jeg si? Væra, hun er store, men Vestøen er liten, så de får bare bruke forsiktighet, så tror jeg det går. Etter hva vi har forstått, så har du tenkt å overrekke mannskapet av Vestøen en liten gave. Riktig det. Jeg har tenkt på å gi deg en hoggestabbe til souvenir, eller maskott, så de kan ha på turen, og det er et av gamle riggen på Vestøen. Og den har jeg tenkt å gi dere en maskott på turen, og jeg håper det at det kan være, jeg får en lykkelig tur. Og, ja, takk for det. Ja. Vi tar godt svar på han. Ja, det må vi gjøre, ja. Ta han rundt jorda tilbake. Ja, det må vi gjøre. Da får vi plassere en sentral plass med messer. Så lang tid som 3-4 år på jordomseiling, det må nok koste en masse penger. Hvordan klarer dere å finansiere dette her? Hvis du skal finansiere dette her på vanlige lønninger, så
når du passer på at du ikke har utgifter i de årene før jordomseglingen. Det vil si at du må ha en veldig billig bil som ikke koster deg noe, og du må bo nesten gratis og kjøpe lite klær og alt sånne vanlige utgiftsposter for folk flest. Og akkurat båten er jo andre som har betalt for så en halva i hvert fall. Det vil si vi har finansiert det gjennom lotteriinntekter, vi har gitt ut kalenderer som sponsorer har betalt for oss, og vi har fått veldig mye gratis og til innkjøpspris materiell til båten. Har du noen formening om hvor mange dugnadstimer du har lagt ned i Vestøen? Jeg har lagt ned ca. 4500 arbeidstimer i båten. I dag, etter snart 6 år med hardt restaureringsarbeid, er den store dagen endelig kommet. Drømmen om jordomseiling er blitt til virkelighet. Odd Runar og mannskapet hans er klare for avreise og har 3 til 4 års jordomseiling framfor seg. Ha god tur!